Ja, en liten ting som jeg fikk beskjed om. Å si at det fortsatt ledige, ca. 20 ledige plasser på studentfjelltur i Trollkirka. Og det står på Facebook. Det er nå på onsdag, det er i morgen klokka 12. Så gå inn på Facebook og se, for dem av dere som vil bli med på studentfjelltur til Trollkirka, så står det info om det på Facebook-sida. Så bare å søke her i søkefeltet på studentfjelltur, så får du det opp her nå. Event, onsdag klokka 12. Så der er det i hvert fall 20 plasser ledig fortsatt. Ok, da går vi på side 53, andre gradsligning. Side 53. Hva som gjør at dette der er andre gradsligning? Oppe i de andre, ja. Hvis vi hadde tatt bort det leddet der, nå er vi på side 53 som sagt. Hvis vi hadde tatt bort det leddet der, bx, så hadde bare b'en lik 0. Hadde det da fortsatt vært en andre gradsligning? Ja, det er helt rett. Og koeffisientene her er a, b, c. Og dette er to eksempel på en andregradsligning. Nederst på side 53. Og hva er a-en i det tilfellet her? 1, ja. Og hva er bjørnar i det tilfellet der? Minus 6, ja. Og hva er c-en i tilfellet her? Og hva er C-en i dette tilfellet? En gang til. Hva er C-en i det nederste tilfellet? Hvem mener at dette er 0, som er C-en lik 0 i det nederste tilfellet? Hvem mener at C-en i det nederste tilfellet er 23? Hvem mener at C-en i det nederste tilfellet er minus 23? Det stemmer. Det er minus 23. For det betyr da, her har vi bare satt den på den siden, og hvis vi setter den over på andre siden, så blir det minus 23. Så da blir C-en minus 23. Vi kunne ha sagt femmeren, vi kunne ha satt den over dit, og hva har vi fått på høyre siden her da? Fått minus 5. Men fortsatt så er det C-en, hvis vi skriver det på den formen. For C-en, slik det står der, er på den siden. Å løse en førstegradsligning, det gjorde vi i forrige time og gjort det før. Da bare flytter vi alle x'ene på ene siden og alle tallene på andre siden. Vanlig algebra, om du vil. Hvordan løser du en andregradsligning generelt? Det er ABC-formelen, ja. Og den ser sånn ut. Og det her er en læresetning som vi skal... Jeg tror vi skal spandere og skrive ned. Så da går vi på side 53 alle sammen, og så skriver vi ned den setningen der, og så skriver vi på en litt kompakt måte. 1, 10, andre grads ligning med 1 ukjent. Side 53. Hva er det som er den ukjente i den ligningen på side 53? Hva er den ukjente her? Hva er den ukjente? X-en, ja. Det stemmer, for A, B og C er bare koeffisienter. A, B og C er bare konstanter. Så skriver jeg her setning. Løsningen av andregradsligningen på formen. Og bare skriver jeg opp igjen egentlig den samme setningen som står nederst på side 53, men jeg skriver det på en litt samlet måte. Løsningen av ax i andre pluss bx pluss c er lik 0. Det betyr 0, og så finne nullpunkter. For hvilken verdi av x skjer denne enten smiley face eller sad face? For hvilken verdi av x skjer denne andregradsfunksjonen x-aksen?
Altså finn x. Og dette en andre grads ligning, så det kan maks være 2. Løsningen er, og så kaller jeg det bare her, sånn som dette her, ABC-formel. Det er ikke noe offisielt navn, tror jeg, så jeg bare skriver det i parentes. Jeg tror ikke det står i læreboka dette, men bare slik at jeg vet hva vi snakker om. ABC-formelen. Så kaller vi den ene løsningen, det er maks 2 løsninger, så hvis vi kaller den ene x-en for x1, er lik, og så kaller vi den andre x-en for x2. Høres det ut som en fornuftig notasjon? Så den ene da, minus b minus kvadratrota av b i andre minus 4ac. Og det andre er samme greia, minus b pluss kvadratrota av b i andre minus 4ac. Ja, det er på 2 ganger a, 2 ganger a. Denne formelen skriver trenger bevis, men det slipper vi. Det gjør vi ikke her, jeg bare henviser at vi bruker da første kvadratsetning. Så skriver vi her bevis. Se lærebok. Og så skriver vi kommentar. Første kvadratsetning brukes. Så hvis vi har en andre grads ligning, så kan vi alltid bruke ABC-formelen for å finne den eventuelt maksimalt 2 x-verdiene som gjør at den smiley-feisen eller sad-feisen skjærer x-aksen. Så den setningen her, den er veldig viktig. Og hvor mange har hørt om den setningen, har sett den setningen der før, også før forkurset? Ja, de aller fleste. Og da, hvis vi går på side 54 og slår opp der alle sammen, på side 54 i kompendiet, så tar vi bare et eksempel på å finne nullpunktene. Og da, hvis vi ser helt øverst der, på side 54, la f av x være lik den tingen der. Da bare definerer vi oss en funksjon av x. Sånn som dette. En funksjon av x. Og si det at den her, den varierer med x. Og for å understreke at det er x'en som en variabel, så skriver det f av x. Og da skal jeg spørre dere om en ting. Hvis de gjør det her. Kaller det her g av z er lik z i andre minus 6 ganger z pluss 5. Hva er forskjellen på det der som jeg skrev opp på tavla og det som står i kompendiet der? Hva er forskjellen på dette og dette? Hva er forskjellen? Er det noe forskjell i det hele tatt? Nei. Er det bare forskjellige navn? Ja. Og det spiller ingen rolle. Så vi behøver ikke kalle det x, men som regel så er det ganske vanlig da, å kalle ting f av x. Men her kaller vi det i stedet for s, så kaller jeg g av z. Men det er akkurat som vi kunne kalt det f av x, er lik x i andre minus 6 ganger x pluss 5. Samme tingen. Bare forskjellige navn. Og da skal vi ta det eksempelet, jeg skal ta det bare veldig enkelt. Eksempel, hvis vi har f av x da, som er lik det her,
x I andre minus 6 ganger x pluss 5. Og så bruker ABC, bruker ABC-formelen. Og det overlater til dere å gjøre detaljene. Da finner jeg at x1, den ene, er 1, og den andre løsningen er 5. Figur. Jeg tror jeg bare bruker kompendiet da, for det er så mye bedre enn denne tavlefiguren min. Hvis vi plotter den her, så kan alle slå opp på side 55, så ser vi at det der, kunne vi sagt før vi har plottet dette her, at dette her er en smiley face? Ja. Og så når vi har funnet nullpunktene, da har vi funnet analytisk da, ved hjelp av ABC. Stemmer resultatet fra ABC med figuren? Ja. For nullpunktene betyr det er den verdien av x som gjør at funksjonen akkurat skjærer x-aksen og er null. Så det å løse en andregradslikning og sette den lik null og finne nullpunktene betyr å finne den verdien av x som gjør at funksjonen akkurat lik null. Og i dette tilfellet så er det to nullpunkter, 1 og 5. Og da kommer det et poeng. Siden vi vet at nullpunktene til f av x er 1 og 5, så kan f av x umiddelbart skrives på følgende faktoriserte form. NB. Skriv dette her nederst på side 57, for der er det god plass under grafen på side 57. Så alle slår opp på side 57 og skriv dette her. Siden nederst på side 57. Jeg mener 55, ja. Jeg mener 55. Under grafen, rett under grafen, på side 55. Så skriver det her, der er det god plass, er det ikke det? Siden nullpunktene, 0 pkt til f av x, er første nullpunkt x1 er 1, og andre nullpunkt x2 er lik 5. Så vet vi umiddelbart at f av x kan faktoriseres som kolon f av x, nå bare skriver vi opp først hva det er x I andre minus 6 ganger x pluss 5, det lik x minus 1 ganger x minus 5. Siden nullpunktene til f av x er 1 og 5, så vet vi umiddelbart at f av x kan faktoriseres som bam, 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 bam. Vi skal ikke nå gjøre et rigorøst matematisk bevis for det her, men vi skal bare vise at dette her rimelig, og at det stemmer.
og at det stemmer i hvert fall for dette tilfellet vi ser på her, men faktum at det sånn generelt for andre gradsligninger. Nå skal vi vise det for det konkrete tilfellet her, og så generaliserer vi. Og så, tester. Hvis du nå tar f av 1, og så bruker vi den her, så det jo det samme som 1 minus 1 gange 1 minus 5. Og hva det lik? Det hva for noe? Det her 0 gange minus 4, og det blir 0. La oss ta den andre testen, f av 5. Det blir da 5 minus 1 gange 5 minus 5. Hva blir det? Nå har vi testet ved at 1 og 5, det nullpunkt til den der. Og det kan bare være maksimalt 2 nullpunkt til en andregradsligning. Så vi ser det at det stemmer i dette tilfellet at det å vite nullpunktene til en andregradsligning, da greier vi også umiddelbart og faktorisere det. Det kan være mange grunner til hvorfor vi faktoriserer det. Vi skal komme tilbake til det senere, men vi har sett at faktorisering kan være lurt i mange sammenhenger. Det skal vi ta enda flere eksempler på senere i kurset. Men som sagt, bare tru meg på mitt ord når jeg sier at faktorisering kan være lurt veldig ofte. Og det har vi sett en del eksempler på. Og vi skal se andre og flere eksempler på at faktorisering er veldig lurt. Så det her betyr det at nå skal jeg gi dere et litt oppgave til. La oss si da at vi har en helt ukjent funksjon, og vi kaller den for p for per av x. Og den per av x, den er sånn som det her. I stedet for å ta en smiley face, så har vi kanskje en sad face nå da. Sånn. Og det her er, der er 7, og der har vi, la oss si, 15 i punktet der. Det eneste dere får oppgitt er at p av x er gitt på en funksjon der. Her er x da, og her er p av x. Og den p av x, eller p av x, den skjer x-aksen ved x lik 7. Altså x1 lik 7, og x2 lik 15. Så vi kan for eksempel bruke ABC-formelen, og så finner vi det at for x lik 7 og x lik 15, så er p av x lik 0. Det er nullpunktene. Kan dere skrive opp p av x, hva den eksplisitt er, på strak arm her, uten å gjøre noe som helst regning, bare skrive rett ned? Hva er x'en? Nei, hva er p av x? X minus 7 ble det sagt. X minus 7. X minus 15. Det er rett. Mm.
Hvis vi vil noe. Ja. Veldig godt spørsmål, det skal vi komme tilbake til. Kanongodt spørsmål, og han spør, dersom det ikke er noe nullpunkt i hele tatt. Veldig godt spørsmål. Kanskje vi skal svare på det med en gang. Hvis det ikke er noe nullpunkt i hele tatt, for eksempel hvis funksjonen hadde vært sånn, den blå her hadde bare gått sånn, den har ikke hatt noe nullpunkt. Og da spør spørsmålet, dersom den blå ikke har noe nullpunkt, kan den faktoriseres? Nei. Så finner du ikke noe nullpunkt, så kan du ikke faktorisere. Kan noen godt spørsmål? Jeg lurer på om jeg skal ta og skrive ned det med glass og ramme i. Skal vi gjøre det? Har dere plass på side 55? Det er en setning. Skal vi se om vi greier å skrive ned her? Ingen nullpunkt betyr ikke mulig å faktorisere. Ingen null PKT, ikke mulig å faktorisere. Ikke mulig å faktorisere. Ja, så det skal være en minus der. Da har du veldig bra poeng. Det skal være en minus der. Så det må vi føye inn for hånd, ser du. Det er veldig, veldig godt poeng. Man skriver ned dette først. Ingen nullpunkt. Ekvivalent med. Ikke mulig å faktorisere. Nå har jeg lyst til å spørre spørsmålet. Hva slags overskrift skal vi ha på den boksen her? Skal vi ha overskrift av førstegradsligning, 19-gradsligning, eller andregradsligning? Eller bare et polynom? For polynomer. Hva er et polynom da? Hva er et tredjegradspolynom eller 17-gradspolynom? Nei, det er ikke til 17, det blir så mye. Det er så 50-gradspolynom. Det her er et 50-gradspolynom. Hva tror dere et 17-gradspolynom er? Mye å skrive. La oss holde oss til 1, 2, maks 3. Ikke gå så mye lenger enn det. Kanskje 4, men da blir det litt arbeid. Så hvis vi ikke finner noen nullpunkter, ja, da går det ikke an å faktorisere. La oss gjøre en liten ting her. La oss skrive til å se hva den der p av x faktisk er. Kan vi bare ta vekk det her? La oss skrive ned og se hva p av x faktisk er. P av x. Skal vi bruke hvilken metode for å, virkelig få et eksplisitt uttrykk for dette? Hvilken metode bruker vi? Pilmetoden. Altså vi tar denne. Nei, vi tar denne gange den der. Og denne gange den. Og da får vi minus. Og så setter jeg en kjempeparantes. Og for å få en kjempeparantes, og for å skille parentesene, så bruker jeg bare hakeparantes. Men det er bare for å skille den ene parentesen fra den andre. Parentesene, vi kan ha mange forskjellige parenteser. Vi kan ha den type parenteser. Hakeparentes. Eller også krøllparentes. Det er bare for at dette her er jo et parenteser alltid i par. Bare for å pare dem. Og hvis vi får flere parenteser, så ser vi hvilken parentes som hører til hvilken. Derfor så tar jeg en
hakeparentes der, og da tar jeg, ifølge pilemetoden, x ganger hva for noe? X minus 15, og så? Minus 7 ganger samme dyre, x minus 15, hakeslutt. Hakeslutt. Ja, hvorfor innen du har noe hake? Hvorfor kan du ikke droppe disse to der, da? Ja, fordi det minus utenfor der, og det hele dyret som skal være minus foran. La oss prøve, ja. Og nå tar vi en, den der mini-pillmetoden, nemlig at den går dit, og den går dit, og så får vi minus hake. X ganger x blir x i andre, x ganger 15, minus 15 x, ja. Bra. Minus 7 ganger, og så sju ganger 10 er 70, sju ganger 5 er, og 70 pluss 35 er, stemmer det? Ok, så hvis vi tar brødre og søstre, hva er brødre og søstre, er så her lik? De er jo lik, og minus 15 minus 7 er, minus 22x, stemmer ikke det? Skal vi ta og løse opp parentesen her? Hva får vi da? Minus x i andre, og så får du der minus 22, og så minusen der blir pluss 22x, og så minus 105. Veldig godt spørsmål, og jeg sier det så alle hører det. Er det fordi at de ser at det er sad face? At de vet at det er minus? Ja, det er rett. Så hvis dere vil, så kan dere skrive her sad face, og så har jeg pil ned dit. Det er rett. Ja. Ja. Ja, den der, ja. Ja, altså den, begge, så lenge det er sad face, så er det minus. Og det betyr at det må være minus foran her. Så lenge det er sad face, så må det være minus foran her. Ja, riktig. Da, da blir det sånn, minus x1, som er 7, gange x minus x2, som er 15. Rett. X minus x1, som er 7, gange x minus x2, som er 15. Så hvis vi da går på side 57, så har jeg egentlig sagt, oppsummerer dette her i læresetning. Vi oppsummerer dette da i læresetning på en litt kompakt form, og kaller vi setning, for da er det litt mer, kan vi henvise til setninga. På side 57. Og da skriver vi på side 56. På side 56. En andre gradsligning med en ukjent. Hva som gjør at vi ser at det ikke er en ukjent, og det er jo, hvorfor er det ikke to ukjente her da? Det er jo en x der, og så er det en x der. Det er jo to ukjente her. Det samme x-en, ja. Så hvis det kunne vært to ukjente, så hadde det vært kanskje en x, og så en y, for eksempel.
Da hadde det vært to variabler. Og det bare en x her. Så vi har en ligning, nemlig den ligningen der. Ligning 192. Og hvor mange variabler har vi? Har vi n eller to variabler? Har vi n eller to variabler? En. Det bare x-en. Så vi har en ligning og en variabel. Og da kan vi finne en løsning på den her. Og løsningen på en andregradsligning, den finnes alltid ved hjelp av ABC, men noen ganger går det an å gjøre det på enklere måte. Du er ikke nødt til å bruke ABC, men da kommer vi alltid i mål. Vi kommer alltid i mål med ABC, men noen ganger kan vi gjøre det på en enklere og mer elegant måte, og det skal vi se litt på i øvingstimen etterpå. Og da er de gitt ved ABC. Og når vi har funnet nullpunktene, da har vi også umiddelbart faktorisert. Vi kan skrive det på faktorisert form. Altså x minus x1 og x minus x2. Og i tilfellet her, så har vi at x1 i dette tilfellet var 7, og x2 i dette tilfellet var 15. 7 og 15. Så har vi det ene, så har vi også det andre. Og så ser jeg at det er også en liten A foran her. Ser du det? At den A'en her, og hva er i dette tilfellet, P av X da, hva er A'en i dette tilfellet? Minus 1, ja. Slik at det er litt sånn trikke ting vi må huske på da, at vi må huske på den koeffisienten foran her. Den behøver ikke være minus 1 alltid, den kan være pluss 7. Den kan være hva som helst. Men har vi nullpunktene, så har vi også faktorisert funksjonen. Hvis vi ikke har noen nullpunkter, da greier vi ikke å faktorisere. Sorry. Og så hvis du ser nederst på side 56, så er jeg tegnet de forskjellige tilfellene. Hvis vi ser på den gule funksjonen, på side, nederst på side 56. Oi, sant. Skal prøve å forstørre den litt oppi, så vi ser det. Ser vi på den gule. Hvor mange nullpunkter har den gule? Kan den gule faktoriseres? Hvor mange nullpunkter har den blå? Kan den faktoriseres? Hvor mange nullpunkter har den røde? Et, ja. Kan den faktoriseres? Ja. Det kan den. Det er helt rett. Den gule, den har ikke noen nullpunkter. Når vi ser inn i ABC-formelen, og så ser vi dette her nå. Hvis du får noe negativt inn i kvadratrota, kan du bruke ABC-formelen da, eller gir det noe svar? Nei. Så det at vi får noe negativt inn i kvadratrota, det betyr at det ikke er noen løsning. Og grafisk sett så tilsvarer det en gule, for da er det ikke noen nullpunkt. Da er det ikke noen nullpunkt. For da er det ingen løsning, det finnes ikke noen ABC-løsning. Og når det ikke finnes noen ABC-løsning, går ikke an å faktorisere. Kunne faktisk skrevet det her, ingen ABC-løsning, ikke mulig å faktorisere. Eller sagt det her, ingen ABC-løsning, negativt i kvadratrota. For det her, det kan vi skrive på, ingen nullpunkt, og så gjør vi sånn, negativt inn under kvadratrota. Negativt under kvadratrotstegnet.
Så är det negativt I kvadratrostecknet? Det här gäller för andregradsligning då. Visst vi har en andregradsligning och ABC-formeln. ABC-formeln gäller bara för andregradsligning. ABC-formeln gäller inte för en tredjegradsligning. ABC-formeln gäller inte för en femtegradsligning. ABC-formeln gäller bara för en andregradsligning. Och visst det inte är några nullpunkter för en andregradsligning, för exempel sån som den gula, då får vi negativt I en kvadratrota. Kalkis ger error. Sorry, ingen nullpunkt. För en andregradsligning, hvis ikke ABC-formen gir noen løsning, så det ingen løsning. Den her har ingen nullpunkt, den gule. Går ikke an å bruke en annen metode, og så plutselig får det her en nullpunkt, for den skjærer aldri x-aksen, det ingen nullpunkt da. Så for en andregradsligning, hvis ikke ABC gir svar, så eksisterer det ikke noe svar. Kan ikke bruke andre metoder, og så få det frem. Du får fram den gule grafen för den gula grafen existerar. Men det existerar ingen nullpunkter. Den skär inte x-axeln här. Och vill aldrig skära x-axeln, men den existerar, man existerar inte längre upp I himlen. Man skär aldrig x-axeln. Kommer aldrig ner på jorden, ska jag säga. Så hvis vi skal være veldig skematisk da, og gå på side 57, så ser vi det at nå har jeg ikke skrevet på, da, på side 57 noe tall på aksene. Jeg har bare skrevet at hvis vi har en andregradsligning, og ABC gjelder bare for andregradsligning, så den ene nullpunktet der, og den andre der. Og den generelt gitt ved den formelen der. Så det jeg anbefaler dere, gå tilbake på side 56 og skriv her, gjelder kun ABC, gjelder kun for andregradsligning. Kan vi skrive det? Skriv det for eksempel ovenfor her, eller hvor dere vil på side 56. Side 56, jeg håper jeg har tavleplass. ABC, ABC-formel, gjelder bare for andregradsligning. Ok, og da kan vi spørre spørsmålet på side 58, kan vi slå opp der alle sammen, side 58 I kompendiet. Og det et spørsmål vi har svart på allerede, men vi repeterer det med et konkret eksempel. Gitt at du har f av x, så har vi gitt ved det her nå. Det var ikke den vi har skrevet opp her et sted. Der, gitt at vi har den der. X I andre minus 6x pluss 5. Og så spør vi spørsmålet. Det en sammenheng mellom faktorisering og nullpunkter? Svaret ja, og vi kan si noe mer om det. La oss si det at dette her blir oppgitt, at vi får oppgitt, bare gitt I fanget på oss, at x I andre minus 6x pluss 5 kan skrives på denne formen. Greier du uten å bruke ABC-formelen og bare bruke stirremetoden til å se hva nullpunktene til f av x? Bare å bruke stirremetoden. Hvilke verdier for x den funksjonen f av x der 0? 1 av 5, ja. Det stemmer. Hvis vi setter inn x 1 for x der, så ser vi at du får umiddelbart 0.
Hvis vi setter inn 5 for x, så får vi også 0. Så hvis vi har det på denne faktoriserte formen, så kan vi ved hjelp av stirremetoden og uten å bruke ABC, så ser vi at x lik 1 og x lik 5 er nullpunkter til den funksjonen f av x, uten å gjøre noen regning, dersom vi har det på faktorisert form. Konklusjon. Har vi det ene, så har vi også det andre. Vi tar oss en pause, og så gjør vi øvinga i neste time.